Hva er lideren av kommunisten nå? Ja, men det var ikke til rett. Hva er lideren av kommunisten nå i Kina? Rett. Ønsken tog som Red China. Det reia Kina. Og hva var lideren av kommunisten i Russlandet? Rett. Og hva er lideren av sosialisten under varjon? Jauna var drumpen hun. Det er rett. Hva er det tar av bomerke? En rosa. En rosa skal jeg si at hon er et vekkert anlid, men du skal passe på at du kommer i høstlav igjen. Du at du kører håndene ned og du bryter steltjen av, og du stinker det. Du får det bløa. Hon stinker det. Og det er just så løs vi kommunisten og sosialisten tar i siste nabbaten, skil du. At tar du kommer i høstlavitter, så smulas du, tar av pent fjes, men tar stinka som en ormor. Og tar det til øyter ut av dem, tar drepa det. Tar sikva mergen og lufsandan og alt ur der, og alt dør. Alt fyr nyer og nordur og bare langer nyer. Det dør. Det lever, har fjers og år, så er det ferdig. Så som kommunister Russland gjør det. Og ta i det trakkar inn, ta det kommer til valget, så skal jeg si at det er at det lovar god og grønne skauer, men endelig frukten av det er tyranni. Og alt fralse vil det ikke fra der. Og det er sånn at det lovar nok til alle hender og nok til alle munnar, men det er det slett ikke. Tøy at det enda vi tøy at lufsanden, lufsnorsten for urmenneskene, tøy at det er sånn at han avgave av sånne streve, alt for til kollektivet, alt for til de daun og asenene som ikke tøy med arbeid, de skulle få på seg av tøyens streve, så tøy med ønskene gjøre nekka. Og hadde det som han sa i Russlandet, hadde det som han sa i Kina. De landene ristet til av seg, men hadde det som Møyrebar kommer fram i Vestrøymen, i Jøgn ES, i Jøgn Obama, og i Jøgn Javnarflotjen. I fratte i jar at kyrkjeraslimer i fargen var atler møtster, og Rigmor Dam, så hadde smilefjes, Rigmor Dam, vi reion her, Javna var teis, skulle halda røv og hun får opp, og hun sier til vi alle prestene i fargen, at hit må ikke ta som helvete for bøttene eller de unge. At det er slik til, at alt færre i kyrkjo, for en familie i kyrkjo, så er det alt bøttene vi. Jeg var løyder i kyrkjo og møte misjonsviker og alt ditt og datten fra, til jeg var pikke løytel, og jeg hørte om helvete til jeg var løytel. Men det radde ikke mine sal. Vet du hvor? Er nemlig av kristen og falske. Hvordan vi tar Rigmor Dam? Er du det? Er du det? Det evist er alvorlig ui. Evist ui ødlun kommunisten, begge Kina og Russlandet og i fargen. Ødlun. Det er kommunister er dit. Det er marxister, det er sosialister, det er freudister, det er Nietzsche-fylgjarar. Og det er god ut, og vi skulle nok sosialisere alt det der, sette alt på plass i alt det skal være. Nå må de prester, de må ikke tale om helvete mer. Tid Guds prester, tid som er frelster, de må standas nær i møte, og ristat av det kun. Ristat av det kun. Og sier bare akkurat som at her er det fullt av ting, kvinnen, så er det tinge, og jeg vet hvordan det ganger uilatnar. Det ganger allar uilatnar og lengar svartar SS-støvlar. Hva signan øydekon kan onkur kvinna her så er tinge stramma seg støvlarna og djeva Rigmor Dam og et fast nossasparsk. Så sier du, ja, men hun hever hun ikke. Ja, men det var hun ikke av. Hun heldig seg av. Det kan si han at det hever hun ikke. Og etter bøyblene, til haksta myndløg av gjør, så er kvinna ikke styr i landet. Jesaja 3:12 sier til ut ur Guds egna munne
at ta i Israel var frafattelig og kom dømen og nær, ta stod det så illa til at kvinnor valda av landet. Nå la meg lese det for der. Nu har vi bara en King James her. Jesaja 3:12. Jesaja 3 handlar om det at Israel var kom helt ut her, altså var færre borste fra herren, frafadle og falske fyllt ikke langer herren. Det støvende fargen det. Jesaja 3:12 og i enske King James. As for my people, kat falske munne vi vugur, children are their oppressors, but nere tar kuarar, and women rule over them, og kvinnor stjøtna ivert her. Hatt det så øvut, hatt det så enda vent, hatt så kommunistisk som det kan være. O my people, they which lead thee cause thee to err, and destroy the way of thy paths. Og folk mot, de som loja tikkun, volda tikkun affæra skoivun, og øya ve rasa tikkara. De volda tikkun affæra skoivun. Ja, fylg ikkje kommunistun, fylg ikkje sosialistun, standet dem nebauti i fargen, tar vilja rena talefralse, mot talefralse for omgang ved, aldrin. Det som ønsken takka talefralse fra meg, fyrr skal det sitte i fangsli og skriva og tåsa som sjálfur vil. Det var ønsken, min tunga og min pennur vil aldri tidsje fra meg. Det er som ønsken nokta mer å sige nekka som helst. Og som jeg sier, Janne, jeg har om helvete alla min oppvakstur, men det radde ikkje mina sal, tog at jeg visste det, at jeg var gudsbaten. Og at i helvete, jeg vet at det er til, hva er det til? Det er til at jeg ønto. Her sier ønto her ute. Tikkun sosialister og kommunister. Gudsavnoktande devlar. Det er til tikkun. Og framsøknar devlar. Og tjauelsdevlar. Det er til teg. Hatt apache her ute. Som stender god i møte, vil hava god ut av landet og vil hava landet totalt avkristna. Ta vilja dit. Ta arbeidet fyrir jøgnen medierna, og nå samlar de prestarna saman og vilja nokta ta om hva tar kunne tale om. Idla virdar Rigmor Dam. Jeg vet hvor du erst. Og tog smål bare han den her rausan som røyna lukta vel, men det er egentlig for det dara. Du røyner alltid å ta så mjukt og så rævlig, allt det stora smål her. Hadde en jackaskorstur. Du er klaunast du. Men ta i så til en sanna naturkjen fram, så er det en godsfudgjende. Og en godsfudgjende. Vi som talar Guds ord, vi kan halda av fram å tala Guds ord, akkurat så som det talar, alla stedene. Og der skal du bare finna det jo i. Og du kan fyrir røyga det til helvetes eld. Her er øysten rett. Her er kålande rett og høyt. Her er nekvar kommunister. Hitler og Mao og Lenin og Stalin. Tar atler her. Tog tar skal lier her. Det kan du glede deg til. Eller kan du vende om til heks. Gjør vel. Kommunister og sosialister og djevlar hava tatt til felaks og tar atler reier. Og her er trett andalega deir. Menneskene er ande talar, han vittnar. Anden ui en auflastende menneske, samviskan undermedvide, sier til at du er ikke godsbaden, er helvete til så færst du her. Du kjenner fordøming, du kjenner ikke fri vid god. Anden kjenner frelstund menneske, kjenner frelstare menneske, og kjenner frelstund baden, eller avkommet kjenner tryggvande folk, eller kjenner baden som øyer Jesus, og som byr til hans herre, og tror han, tess ande, tess samviska, tess hjärsta sier, tu er til Guds baden, tu er tryggur, ja, helvete finst, men det finst også en himmel, og de som øyer Jesus, de fer her, de som reka Jesus, de fer til helvetes. Og her fer du ikke. Det kjente jeg til jeg var 5 år, 6 år, 6 år, for at jeg fikk forstand til å være 12-13 år, til jeg hørte mot hjertet, for borste fra Jesus,
Men det kom atter til hans her at jeg var 15 år, og da fikk jeg fri natter. Så jeg kjenner til disse ting. Som smadrangur var løyter og møter misjonsvigrosort, og det var tell om helvete. Det ratt ikke med, så du, det må tellast, og det reier så tann som void at han fer her. Det kan jeg si at det kun. Det reier han, og det må det bare gjøre. Det må ikke vitt du. Det ikke mener ikke, altså, det er ikke atlan vidt du endelig, men det er bare sannløyken. Han må siast, og han vil så saktur. Men det problem, øyneste som gjør seg galtande nu, det er tid kommunister, sosialister og devlar. Det tåler ikke det her, og det vil ha at det er bøten til helvete svittekon. Det er det øyneste som gjør seg galtande. Men vi får halde av for noen pratika lukkaval. For i øtlun, ungun som gamlun, og bøtnun. Hver som helst, trykva Jesus og du vil ikke døttast. Han er deg for dina sint, takk imot i hånden, og samviskan vil røyn, sinten er tvien bort, og du er fri ved god, og du varst til, min ande sier meg til, jeg vet det i min hjärsta, at jeg er fri ved Jesus, min sint er båren bort, og ta i dodge ferdig hian, så ferdig oppa etter til Jesus, pappa. Det vet det. Takk imot i hånden det. Amen. Men sjur, nu blandar du religion og politikk saman. Er ikke det som Rigmor gjør? Er ikke det som kringvarpet gjør? Er ikke det som politiska skipanen rønner gjør? Støv ut og konstant, blanda seg på okkar troarløyv. Hvis vi ikke kunne blanda okkur på politikk, vi som er kristen, så skulle tid ikke blanda det kunne på okkar troarløyv, til som er kavhøytner reier politikarar. Gjør så vel. Jeg spyrja kommunister og sosialister etter til at jeg kommer til kristendom. Det er fullstendig kubort, varst du. Jeg husker om at jeg heimavisjonen fyllt til 100 år, da finner jeg Johannes Eidsgård når det tella. Fyrt høy. Til hatt til halten noen. Altså, det er en fløtt joke, altså. Jeg har en sosialist, til det er som jeg har en kommunist. Det her var en djevel i mansligame, og en gods av noktande djevel. Det varst du vel. Ja, jeg vet det, så må jeg bare vite det fyrir deg, jeg forteller deg det. Man rister jo hatt noen ta. Ta var det bare 33 år. Nå er 14 år eldre. Det visste jeg ta, ja. Så jeg spør jeg kommunister og sosialister til Ross. Det er fullstendig kubut, du kunne lykkes godt ta seg ved et Ross. Og et Ross. Det er så vel.